Der, ja. Ok, fjern der. Tanner, spring. Nei! Fisken min! Nei! Så det er en ting som jeg overhovedet ikke er god på, så er det gårdsbruk. Men jeg har garantert rocka det, altså. Spesielt er det så mange timer som jeg har med Farming Simulator. Så i et spennende samarbeid sammen med Tine, så kombinerer jeg gamere og gårdsbruk. Det er en ganske busjon og solid kombinasjon der. Så la meg introdusere deg for serien Board On, hvor jeg og en fantastisk dyktig streamer kalles MCA konkurrerer imot hverandre i det daglige arbeidet til en bonde. Vi går gjennom alt fra melking til å være dyrepassere, til å kjøre heftige biler, eller rettere sagt traktor, men heftig det også. Det var superheftig. Og masse, masse mer. Og fy flate, jeg gleder meg så utrolig masse til denne serien lanseres. Nei, jeg kan forlå noe. Lukter ikke blomstreng for å si sånn, jeg. Følg på her. Her ja, bare å følg på her. Fyttekatt, jeg går for en lek, jo! Woo! Så første episode er nå ut, og jeg gir meg virkelig ikke. Jeg har så stor kjærlighet for både Tine og gårdsbruk. Så første episode, den må du. Jeg vet ikke, det må du virkelig få med deg. Men la meg spørre om spørsmålet. Har du noen gang melket en ku før? For det har virkelig ikke jeg gjort. Et stort dyr, og en stor mann, og jeg skal hjelpe å dra på djurene på et stort dyr som er flere hundre kilo. Det kan virkelig ikke gå bra. I det hele tatt. Så du kan jo tenke deg ut da, på hvordan det her virkelig gikk. Eller så kan du egentlig bare ta og se episoden. Linken gjør. Nei, men heisan, heisan, heisan. Hjertelig velkommen til min kanal. Det er som alltid utrolig hyggelig å se deg. De siste to årene så har jeg jobbet som en kokkelærling her på en restaurant i Oslo. Og det har seriøst vært så forferdelig. Dere aner ikke hvor vondt jeg hadde. Det var en prank. Jeg bare ikke da. Jeg hadde kjempeartig, og jeg har storkost meg de siste to årene. Så det har vært veldig hardt med å ha en 100% stilling med kokkelærling, og 100% stilling med å jobbe med YouTube. Så det å ha to fulltidsjobber på to år, det har vært veldig, veldig krevende. Så derfor har jeg kommet så veldig mange videoer. For en dag siden så tok jeg og hadde fagprøven, og jeg bestod, så vil jeg da si at jeg kan nå kalle meg en fagutdannet kokk. Derfor skal vi ta og satt alt sammen på en skikkelig stor prøve. Så vi tar og spiller Cooking Simulator i dag. Jeg ser da at spillet er veldig populært, og jeg gleder meg til å se til å game med dere her. Og rett og slett for bare kjøre i gang på jobb og kjøkken på PC-en. Ok, skal vi se, skal vi se, skal vi se? Hva er det man kan gjøre her? Nice. Oh shit, her er kjøleskapet. Nice, fett ass. Åh, der man ser ut dart jo. Herregud, så fett. Beat my score. If you get bored, you can practice knife throwing. What? Seriøst, altså, knife throwing? Hvor har vi knivene da? Meld meg på med en gang, da. Meld meg på med en gang, Tobias. Wow. Veldig imponerende. Veldig, veldig imponerende. Dette var jo så saftig, jo. Dette kan ikke være lov i det hele tatt på kjøkken. Oh shit, Sherlock. En gang til, en gang til, en gang til, en gang til. En gang til! Jeg vil traf midten! Åh, det var nærmest. Det var seriøst så sjukt nærme. Ok, men seriøst da, vi kan ikke gå på kødde på å kaste ut kniver på kjøkken. Det er seriøst livsfarlig. Det kan vi ikke gjøre. Ikke se og lære på for å si det her. This is my favorite. Morra, det er min favorite! Nei, ok, sorry. Det var jævlig vanskelig. Beklager. Beklager, beklager. Det er ikke meningen vanskelig. Ja, det er det. This will keep you sane. Cooking Malaga. Ja, for den fungerte jo kjempebra da! Veldig bra da! Hello. Skal vi se hva vi gjør med den her da? Wey, flip it, flip it, flip it, woo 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 woo! We open the doors the first... Nei, nå kommer folk her! Kødde! Let's go! Vi har sett en ordre, vi har en ordre. Vi skal da lage... Loks med kokte poteter. Wow, for noe gourmet-mat. Ok, så det er sånn vi skal ta og gjøre det da. Take salmon flay. Hvor finner vi salmon flay? Salmon flay, salmon flay. Det har jeg vet. Digg. Season, sunflower, salmon, vann, salt, potet. Ok, kom igjen nå. Lukk til rett døra der. Vi har ingenting mist. Sunflower oil. Ok, den setter vi på her. Pepper, vi trenger salt. Kan vi ta med to ting? Hvorfor kan vi ikke ta med to ting? Skal vi se? Dette går jo ikke. Ta med deg salta! Seriøst, nå blir jeg stresset her. Det er ikke bra i det hele tatt. Hva mer skal vi ha? Hva mer skal vi ha? Hvorfor? Vi må jo starte med å fylle opp vann. Vi må starte å koke opp vann. Jeg tar jo 100 opp og koke opp vann her også. Sett den her nå. Syr på den her. Hva gjør den her?
It was at this moment he knew he fucked up. Nei, ikke opp i såpe! Nei, ikke opp i såpe! Hva skal jeg gjøre med den her da? Kaste bort tid. Sett og bjørn også, sett og bjørn også. Nei, nei! Åh, din kråke! Åh, det for mye, det for mye. Ok, det går helt fint. Det tror jeg går helt fint egentlig. Så vi skal ha 300 gram poteter. Den er bunnstrid. Poteter, hva er det for noe? Løk. Potet. Vann, det skal kokes opp, enkelt og greit. Salt, det skal 20 gram salt. 20 gram salt, å fytte katta. Det er jo egentlig ikke mye helt tatt, men det går fint. Åh, jeg føler meg som en fransk kokk. Dette er veldig, veldig bra. Skal vi ikke ha noe mer i vannet? Nei, det skal vi kanskje ikke ha. Maden her. Wow, wow. Ey, hvem som har sølet på kjøkkenet mitt? Mitt kjøkken, mine regler. Hvem som har sølet her, hæ? Hvor er det saltet noe annet? Det er saltet, det er saltet, ok. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Åh, det ble mye da. Det ble jo veldig mye da. 10 minutter, sunflower oil, ok. Strosekolet, den er grei. Åh, det var mye. 2, 3, 4, 1 minutter, 1 minutter. Åh, ja da! Seierne vår, ey! Seierne vår, ey, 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 ey! Nora vinn, Nora vinn, Nora vinn! Hvor lenge på hver side, hvor lenge på hver side? 60 på hver side, ok. 60, 60, 60. Nå har jeg sikkert tatt 10 sekunder eller sånn. 10 sekunder, 10 sekunder. 30, 40, 50, set timer. 6 and a half hours later. Run. Ok, vi må flytte, vi må flytte. Flippe, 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 flippe. Hvordan gjør jeg det her? Der, ja. Vi har 2,5 minutter igjen til denne her driten skal være ferdig. Er ikke det går som en lek da, boys? Det går som en lek, da. Men spørsmålet, hvordan skal vi få ut poteter nedifra uten å brenne av oss fingrene? Vi gjør jo ingenting på denne kjøkkenen her, og kan jeg stikke hull i poteter, liksom? Stikk potet! Ja, det var ikke akkurat det jeg husker. Åh, åh, åh! Det er troffet mitt, troffet mitt! Wow, han er særlig med! Ja, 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 ja. Åh, nå er det driten her, hold kjøft. Åh, det er vekk. Veldig rønn nå. Så ikke bli overrasket. Men tro det eller ei, så er jeg faktisk et damemenneske. Altså, jeg liker å stå opp tidlig og gi alt mitt. Nei, et arbeidsjern uten like. Altså, spesielt på hverdagen. Spesielt på dem. Så Gordon er da en konkurranse mellom meg og MCA, hvor vi konkurrerer i gårdsbruk. Altså, fungerer jeg bra som bonde? Klarer jeg å mestre det en bonde bruker årevis på å mestre på første forsøk? Klarer jeg alt dette her egentlig med gårdsarbeid? Det er veldig fysisk krevende. Vel, det er bare en måte å finne det på, og det er rett og slett å se første episode som ligger under i beskrivelsen. Så noe sånt skal sies, så er jeg en veldig konkurranseinnstilt person, men på en veldig rettferdig og god måte. Alt skal gjøres på en rett, fin og effektiv måte. Dere vet jo hvordan jeg presterer på andre spill som jeg legger ut på kanalen, som for eksempel Fortnite. Med en gang konkurransesiltet slår til, så skal jeg vinne og fokusere ekstremt masse og klare å vinne alt sammen. Men jeg har en utfordring til deg. Ta oss og gå på første episode av Gord On, som ligger da i beskrivelsen. Gå ned i kommentarfeltet og kommenter hashtag stormen. Etter å se på alle kommentarene skal jeg ta og svare på dem jeg klarer. Tar du utfordringen heller? Nei, jeg tror ikke det er mest trem. Ta oss til å gjøre det, kompis. Jeg gleder meg til å se. Ok, det er målkokt, det er målkokt. Shit, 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 shit. Det er ikke bra. Nei, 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 jeg mister poteteren. Ta poteteren. Jeg kan ikke ta poteteren min. Hvordan skal jeg ta poteteren? Skjønner du hvordan jeg skal ta poteteren? Skjønner du ikke den? Åh, nå freak out. Jeg kunne ikke, nå freak out. Åh, det er så veldig bra. Ta poteteren. Ok, det kan vi se da gjøre. Balansetrening. Poteteren er litt overkokt, men det går helt fint. Vi har faktisk ti. Der, ja. Ok, fjern den her. Ta den her. Spring! Nei! Fisken min! Nei! Slow and steady, slow and steady. Ja da! Jeg skjønner deg godt, det. Sånn. Der, ok, det får bare være. Kaste den vekk. Ta den med! Forsiktig, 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 forsiktig. Sånn. Der. Ok, 5 sekunder regel. Det er den som gjelder, sant? Hva fikk vi for score på her? Taste var ikke så veldig bra, men... Ok, det er ikke verst. De tar det også 500 kroner for den her. Det er sjukt. Ok, hva neste ordet? Hva neste ordet? Hva neste ordet? Hva snarere? Big throw. Ok, den er helt fin. Vi skal ha throw. Her skal vi gjøre masse greier. Den er faktisk så suverig enn vi starter med å slappe den her. Flytte fløyta! Riv meg i rasterflata. Den her går unna. Den har nå 5 gram. Kjempebra. Og så skal vi ha time. 1, 2, 3, 4, 5. Skal jeg sniffe denne greia nå, eller? Da har du place in the bacon tray, kjempebra. Da er det inn i den der, ikke sant? Og den skal være i hvor lenge? 90 sekunder, ja. Ja, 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 ja.
ja, et eller annet nytt. Må jeg kaste inn, eller? Jeg får angst av denne spillet her, ass. Skal vi se. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1 minutt, 60, 70, 80, 90. Veldig, veldig bra. Set timer. Ok, nydelig. Bra jobba, Fredrik. Bra jobba. Klapp på skulderen, det var kjempebra. Cut lemon, 80 grams. Wow, into quarter for 20 grams. Korrekt timen, Anna. Åja, oh, sant, ja. Jeg kastet han på tart. Jeg traff hans blinkene på det. Jeg sa det helt sykt. Skal vi se. Konsentrasjonstrening. Sånn, der. Kutter vi den halen igjen. Ja da. Også en gang til, også en gang til. Det her er seriøst magisk. Ok, poteter kan du ikke ta ut, nei, for de er for varm. Men å ta ut et baking tray med en fisk, det er ikke varmt, nei. Nei, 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 greit det. Og den er sikkert på sånn 180 grader og sånn. Og den kan vi ikke ta, nei, med den her. Ok, fytti katta, det jeg spiller gjør meg seriøst på bånda. Uff, det er nydelig. Det er seriøst nydelig. Og så horseradish. Horseradisho. 1, 2, 3, 4, 5. Det er jo egentlig ganske sterkt da, faktisk. Lemonbåter, båter. Biler og båter som tutter og bråker. Altså, det er så perfekt, det er så perfekt. Sånn. Nei! Nei, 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 nei. 5 sekunders regel, 5 sekunders regel, den gjelder. Skal vi se. 1. Det der var seriøst unødvendig. Perfekt, perfekt. Sånn. Et minutt igjen. Vi server, vi server, vi server. Den er ferdig, den er ferdig. Yes! Mesterkokken, vet du. Mesterkokken! Det er ute, kan funke, kan funke. 5 stjerner. Ja! Kødde du! Yes! 5 stjerner på smak på 10. Og generelt overholdt, 5 stjerner. 5 stjerner på absolutt alt sammen. This was the last overfull day. When you're done, prepare for tomorrow. Ok, så var det der rotet her da. Og så har jeg masse sånne alarmklokker liggende rundt. Hvorfor er det? Sånn, vet du. Vaske, vaske, vaske. Ah, men fy flate, det er så fantastisk da, hæ? Og da har vi seriøst vasket opp kjøkkenet. For en episode, sier jeg bare, folkens. For en episode, vi har laget laks med kokte poteter, og så har vi laget trout. Jeg husker ikke hva det er på norsken. Nei, hjernetappe. Det kan godt være at jeg ønsker å starte en serie av dere her, så jeg synes det er kjempeartig. Det kommer selvfølgelig bare til å bli vanskeligere og vanskeligere for hver eneste gang. Så hvis du digger videoen her, husk å legge en tommel opp, og husk å legge en kommentar i kommentarfeltet med å skrive Noravind, jeg ønsker mer av det her på kanalen, jeg ønsker episode 2, så blir jeg veldig, veldig glad hvis du ønsker det. Så får du ta abonner på kanalen min, og så skal jeg ta og utforske det kjøkkenet her, og få se på om jeg klarer å brenne det kjøkkenet. I løpet av 5 minutter. Det blir i hvert fall veldig spennende. Vi snakkes i hvert fall da. Ha en fantastisk fin dag videre. Ha det godt.